For du skal nemlig opp i drama! Altså, det må jo være det aller verste hvis du i fremtidige oppsetninger begynner å glemme teksten. Ja, det er det store marerittet, det. Men, ja, vi snakket om film her, og du spilte jo suffløsen i suffløsen. Ja, da var jeg operasufflør, da. Ja, men det bruker ikke... Da måtte jeg synge stikkordene, men... Nettopp. Vi bruker ikke suffløer på... Nei, men vi skal teste hva du husker. Åja. På en del roller, hvis du skjønner. Men jeg skal få et eksempel her. Ja. Så først, se en liten bit med stelken. Altså, du blir surret i huset, da. Og får noen slags sånn snerp og strup på fissen bak. Nei, og så stopper vi det, så sier vi, ja, hva sier Sterker videre, liksom? Og så kan du akkurat ta den oppgaven nå, og så spiller vi av svaret, og svaret er... Det er som turen til å få tåren til å få turen til å få tåren til å tru det, ja! Så det som er poenget her er liksom at når vi kommer til nye figurer nå, så skal du prøve å spille den der dialekt, språk eller bevegelse, prøve å sette deg inn i den scenen. Og husk, det bør ikke være helt ordrett, men at vi skjønner at ikke du er helt på bærtur. Ja. Det er noen oppgaver, ok? Er du klar? Ja. Da skal vi først et stykke, eller innslaget i hva det måtte være. Playboy Bunny, vær så god. Hva er det du er for noe nå? Jeg vet jo ikke at det er 45 års jubileum for Playboy. Har vi sett om det stemmer? Jeg? Ja. Har jeg hørt noe? Ja. Ser du ikke det? Nei. Vet du ikke at det er 45 års jubileum for Playboy? Ja, det er noe. Vi tar neste, og det er i rollen som Bitten. Her kommer den. Nei, han driver med noe. Du må ikke gå fra henne nå, vel? Så nå har du fått henne til å bli forelsket i deg. Du må ikke gå fra henne da, vel? Det er ureferdig! Fy filen din lusende lille drittunge! Ja, hva sier Bitten som er på kino? Videre her. Det er den teiteste og dummeste filmen jeg har sett i hele mitt liv. Hva gjør du? Den teiteste og dårligste filmen jeg har sett i hele mitt liv! Ja, det går selvfølgelig! Så har vi en liten revysak som heter Det sunne kjøkken. Se på den. I dag tenkte jeg vi skulle lage et par delikate småretter her til reddik og potet. Ja, det er skiftet toten, det er gikk fort, se. Det er toten, da. Det er totning, ja. Det skulle være unødvendig å fortelle av det, men... Nei, det skulle være unødvendig å fortelle, ja, men alt det vi bruker her, det må være biofanatisk dyrke. Ja, får vi se om det stemmer. Eller noe sånt. Ja. Det skulle være unødvendig å fortelle at alt det vi bruker her, det må være biofanatisk dyrke. Ja, det. Så får vi en... Her oppgaver igjen, og den neste nå er nok kanskje den vanskeligste. Her kommer en det er værdama, rett og slett. Så da tenkte jeg, hva om jeg kastet meg ut? Da tok en skikkelig værrapp. Ja, husker du rappen du tar ja, her? Ja, den måtte jeg pugge, så den tror jeg kanskje husker. Ja vel? For stavagersk. Ja, jeg blir nødt til det. Jyske rev og skagerakk og ytre Oslofjord, for en og annen togedotter latrykket fra nord, Telemark og Østlandet for oppholdsvær og sol, som flytter seg til Hallangdal og Håndane og Hol! Ja, skal vi se! Vi vet jo ikke, det kan være riktig om alt riktig landferdig. Jyske rev og skagerakk og ytre Oslofjord, for en og annen togedotter latrykket fra nord, Ja, det var riktig. Helt siste. Og da sitter poenget her, hvis du klarer denne neste her nå, da er det opp i ledelsen med dere. Han får poeng selv om jeg ikke greier den siste. Aftensmaten sin i hverdagsstua. Ja, takk. Det vil jeg svært gjerne selvfølgelig, idiotiske tjenestepike. Så kanskje de vil hjelpe meg av med denne støvlen først.
Ja, det er Kjersti Holmen der, til min spilling. Og begge to har de digre løstenna. Ja, nei, au, frue. Det er disse forferdelige smertene. Jeg tror nesten de får ta dem støvla selv. Ja, få høre dem. Au, frue, det er en ubeskrivelig smerte. Jeg tror nesten de må ta dem støvla selv.